president. Ved starten av dette innlegget, og etter å ha hørt innleggene fra posisjon og opposisjon i denne sammenhengen, i forrige budsjett, i trontaler og i hvert fall to regjeringsplattformer, så er jeg fristet til å starte med et spørsmål til presidenten. Same procedure as every year. President skal få lov å la være å svare, det er vel ikke i tråd med parlamentarisk etikett. The same procedure as every year, James. Det er like overraskende som at denne setningen kommer hver lille julaften, at vi i dag står og diskuterer på den måten som vi har gjort i løpet av dagen. Fra svartmaling til glansbilder, vel, vel. La meg i hvert fall gripe tak i et par ting som er sagt her i dag, og som jeg føler er riktig å korrigere. For det første er det sagt at vi er blitt mer avhengige av oljeindustrien. Det er ikke rett. Den som sa det var partilederen for Senterpartiet, Slagsvold Vedum. Hvert eneste år av de årene han satt i regjering sammen med de andre rødgrønne kameratene, var inntektene fra oljeindustrien totalt sett i dette landet betydelig høyere enn det den er nå. Vi var mer avhengig av inntektene den gangen. Det siste året var faktisk inntektene om lag 50% høyere enn det de er i dag for statens andel av disse inntektene. Det representanten sier er feil. Det er det også når det gjelder en del av logikken bak strøm og strømleveranser. La meg i hvert fall bare ta en ting, og det er at når man snakker om at strømregningen har steget noe helt voldsomt, så virker det som man har glemt hva man har gjort i forrige regjering med de investeringene i nett, som har gjort at i dag så er størstedelen av min strømregning nettleie og fastleid, ikke strøm. Så når strømmen så har steget med 100% på min regning, så har strømregningen min steget med 15%. Og det er situasjonen vi har møtt, så det er ikke noen sånn katastrofal økning, men det kan være tungt nok for den enkelte, og det må vi vise hensyn til, og det må vi være forberedt på å gjøre noe med hvis det skulle utvikle seg ytterligere negativt. Så er det også sagt fra Terje Aasland at man skulle satse mer på industri og satse mer på de mulighetene vi har. Ja vel, mon det. Vi har sett fra Arbeiderpartiets både valgkampopplegg og budsjettopplegg at det siste budsjett tok man ut mer penger enn det man la inn til ny satsing på næringslivet. Altså man tok mer fra næringslivet enn det man la inn. Det betyr for eksempel for at et par støtteordninger som ble skissert der, som man skulle øke, så tok man ut dobbelt så mye som det man la inn i støtteordningen, for så å kreve 50% medvirkning som disse ordningene krever, så betyr altså at næringslivet skulle betale 3 ganger for den ene gangen de fikk tilbake. Det er ikke næringspolitikk, og det hadde ikke blitt flere arbeidsplasser, president, av at det hadde vært 15 milliarder høyere skattenivå i dag heller.